Nice. Doorbell up. In your... Oh! There's the lane mode. Nei! Samme ned. Eller... Det var egentlig ikke ut som det var for høy, eller bare sånn som det bommet på banen. Jeg sitter den. Ah, fin. Takk. Lopp igjennom. Nei! Åh! Sånn som en bort. Du springer fransj. Ja, det er en vaks nå. Herregud! På vei. Det er så fint! Det er så fint! Jeg elsker jo han, men. Ta meg, kjør du meg? Nei. Åh, synd. Der da. Nei. Jo! Jo da! Det er jævlig frekk. Kjem tilbake. Boden til. Ja. Du får det. Nei, jeg ser ikke på løpet. Jeg går. Jeg rekker meg. Åh. Oi, det var skudd for... Kom ned! Ta! Ta, Kine! Shit, det igjen! Skal du boten nå? Kjør du meg? Følg på! Åh! Så dinne igjen nå! Kom igjen nå!